Jeg har lyst til å gi deg et par stikkord. Kjønnsroller, kjønnskamp. Det er jo begreper som du skrev om lenge før begrepene hadde fått navn, faktisk. Synes du du lysner i dag? Ja, åh, ubetinget. Altså, da jeg var ung, så var det jo, da levde vi selv om vi hadde opprøret innvendig. Vi levde i den forestillingen at vår plikt var å være så pen og fikse og charmerende som mulig, og gjøre inntrykk på menn. Og komme med noen ting som skaffet oss menns vrede på halsen. Det var det vel ingen som turde av de yngre. Noen av de eldre turde, og vi fikk straks vist at dette var gamle hørper som var blåstrømper, og Gud vet ikke hva de ikke var. Nå kommer det altså en falang av unge kvinner, skjønne, vakre kvinner, så ingen kan mistenke dem for å være gamle hørper, eller for at de er bitre. Og de kommer altså med en bevissthet som jeg hadde aldri trodd det mulig. Jeg skulle tro at hvis jeg hadde vært ung i dag, så hadde jeg vært glødende ny feminist. Det kan det være fremdeles. Ja, det er jo for så vidt. Men i bildet står de unge, og der skal de stå. Men de skal få støtte av oss gamle.